I went walking down the street. And who did I meet? Was it like a thing? Ja, jo, jeg har gratis Pepsi, gratis cola. Hvis det noen flere igjen da, det ligger I vannkanten der. Det blir fett. Nå tenker du fælt, Eldar. Tenker fælt. Det som sagt ingen tvang. Men det sitter I hodet. Ja, det gjør jeg, det vet du. Der ja! Eldar, Eldar, Eldar! Men det... Og det veiner med Hvordan var det, Evar? Hvordan var det? For? Hvordan var hoppet? Åh!